Her har vi en oppgave der vi rett og slett bare skal forenkle et uttrykk. Og her har vi et parentesuttrykk som skal deles på en ny brøk. Så vi kunne egentlig skrevet det på den måten her. X i andre over 3 pluss 5x over 6, det som står i parentesen. Og så bare delt det på x over 12 på den måten. Det er helt det samme. Men i sånne sammenhenger så kan det være greit å bare jobbe med det her. Fordi vi kan gjøre om det her til et multiplikasjonsstykke. Fordi hvis du dividerer med en brøk, så er det jo samme som å gange med den inverse av den brøken. Og det tror jeg vi skal gjøre. Så vi tar parentesuttrykket. Og her kan vi egentlig bare sette i gang med å prøve å få fellesnevner. Fordi vi har 3 og 6. Og 6 er jo da fellesnevner, fordi vi kan gange 3 med 2. Så hvis vi ganger med 2 her, og så ganger vi med 2 her, så får vi 2x i andre over 6. Og så har vi pluss 5x over 6, da har vi fellesnevner. Og så ganger vi det med den inverse av den brøken her. Så, da har vi gjort om fra divisjon til ganging. Da kan vi ta og trekke sammen det som står i den parentesen her. Kan vi kanskje skrive lik nedover her. Så da har vi 2x i andre pluss 5x. Og hele poenget med å få fellesnevner var at vi kan sette det som en stor brøk. Og så skal det ganges med 12 over x. Og egentlig så trenger vi jo ikke parentesene her i det tilfellet. Fordi det er jo ingen grunn til å skille med parentes, fordi det er jo ikke flere ledd lenger, nå er det jo bare én brøk. Så da skal vi gange inn tellerne sammen, så vi får jo hele det her gange 12, så vi må huske å gange 12 sammen med begge. Men det vi kan gjøre nå, det er jo for kort. Fordi nå har vi 12 her og 6 her, og 12 delt på 6, det er jo 2. Så kan vi stryke det her, og sette 2, og her får vi 1, da får vi 2 i stedet for 12, lettere å jobbe med. Så da står vi igjen med 2x i andre pluss 5x, og da står vi igjen med gange 2 herfra. Og så deler vi det på 1 gange x, som er x. Og her ser vi at begge leddene i parentesen har faktoren x i seg, så vi kan faktorisere ut det. Da tar vi egentlig bare og setter inn toeren på venstre side av parentesen. Og så trekker vi ut en x. Og det som står inne i parentesen da, det er 2x pluss 5. Og du kan jo prøve å gange din x-en inn i parentesen igjen, så vil du jo få det som står her. Og nå har vi jo faktorisert telleren. Så x står som en faktor. Da kan vi stryke dem to mot hverandre. Og så får vi svaret vårt, som er 2 gange 2x pluss 5. Det er da på faktorisert form, eller så kan du utvide brøken og skrive 4x pluss 10. Begge er sann. Dette er bare faktorisert, og dette er utvidet. Så ja, kommer det litt om på hva oppgaven spør om, eller hva du selv foretrekker.